Begge ligger på samme rom på intensivavdelingen. Men samme bilkrasj, og de ligger på samme rom. Hvem kjørte? Jan Henrik kjørte. Det er ikke mannen hennes død, da? T-E-R. Kateter. Brukes til å samle urin. Går det bra med deg? Hva er det for noe? Hun skal snakke med meg. Kan ikke du bare roe deg litt når det blir så veldig høyt? Nei, jeg vil ikke gjøre det mer stille. Føler du deg funksjonshemmet? Nei. Du er min superhelt. Du var ikke i humør. Jeg valgte tross alt det mest hensynsfulle alternativet. Hva kan du klare på deg?